sammen, og velkommen til Kasper på kjøkkenet. I dag så skal vi lage wok med biffstrimmer og nudler og litt grønnsaker. Så la oss starte med en gang. Det første jeg har tenkt å gjøre da er å skjære litt løk. Så da tar vi og egentlig bare prøver å ta skallet på dette løken her. Skjærer den i to. Så skjærer jeg i sånne... Prøver jeg å skjære så tynt som mulig, men som mange av dere vet, så er ikke jeg så veldig flink til å skjære tynt. Så bare tar jeg og skjærer rett over. Det neste jeg skal skjære er squash. Her så tenkte jeg bare ta sånn cirka halve, for det kommer bli ganske mye når man begynner å bli ferdig med tilbehøret her. Jeg skjærer den i to. Skjærer jeg da sånne små firkanter, hva man skal kalle det da. Så da skjærer jeg bare... Jeg glemte å sette på vannet, så jeg får bare skru på vannet, og så får jeg ta og koke vannet, som da nudlen skal ligge i da. Det neste vi skal skjære er paprikaen, som ser slik ut. Skjærer jeg bare rett over sånn, tar bort det grønne inni. Skal vi se, vi skjærer litt samme på en måte som vi skjærte squashen på. Og blir det ganske fullt der, som du ser. Så da har vi funnet en skål til dette her da. Da er det på tide å skjære litt champignoner. Da skal man ta og skjære litt hvitløk, så la oss kutte på tuppen der. Og så gjør vi det på samme baksiden her. Så må vi bare ta dette ekle skallet her, for det vil man ikke ha opp i maten. Da har man tatt av det. Da tar vi og skjærer dette her litt tynt. Så pleier jeg bare å kjøre litt over sånn. Så det ikke skal bli for store biter, men jeg liker å ha hvitløken sånn delvis store, men ikke alt for store. Da tar vi og steker kjøttet. Så la oss gjøre det. Det er forresten storfilet kjøtt, så det er ikke biffstrimmer som jeg sa på starten, så jeg beklager for det. Men du kan også bruke biffstrimmer, men jeg bruker storfilet kjøtt. Legger på litt smør. Det er veldig viktig det. Da har det begynt å smelte litt her. Så la oss bare putte opp i dette her. Nå er det jo ikke lenge til at vannet koker, så da skal vi legge det opp i matnudlene opp i det. Jeg satt bare opp til 9 igjen. Jeg vet at man kan ha den lavere, men jeg liker egentlig bare å bli fort ferdig med det. Da koker det. Da er det på tide å ta opp i matnudlene. Så er det egentlig bare å vente til at nudlene er litt ferdige. Så kan man ta til siden, og så tar man og putter nudlene opp i stekepannen til slutt. Etter at man har da stekt grønnsakene. Tilsetter litt pepper. Passer litt på nudlene mens det andre stekes. La oss da adde hvitløken og champignonene. Nå lukter det skikkelig hvitløk her. Det lukter så godt. Nå er jeg veldig glad i hvitløk da, men hvitløklukt, det er liksom, det er egen deilig lukt, synes jeg da. Det lukter så frisk, hvis vi skal si på den måten. Skal vi ta og adde det resten av grønnsakene, som er løk og paprika og squash. Nå har ikke jeg noen wokpanne, men stekepannen funker det også. Som mange vet så er jeg også glad i lime, så hvorfor ikke adde litt lime, for det gir en litt sånn syrlig smak oppi alt dette her. Og så skal vi ta og ha litt sojasaus. Legger jeg sojasausen bare på siden her med litt... Men da adde litt lime oppi her, så får jeg litt sånn syrlighet. Søler litt her, men det er vel lov det når man lager litt mat og søler litt. Nå er det jo ikke heldigvis 60 stjerners dette her, så da spiller det jo ingen rolle om man gjør litt feil. La oss adde litt sojasaus. Har jeg en sånn liten dash sånn her. Med sojasaus må man være litt forsiktig, fordi det blir for mye, så blir det veldig salt. Eller jeg synes det blir veldig salt da. Men nå skal dette her i hvert fall bli litt for dampa da. Altså, det trekker seg inn i grønnsakene og kjøttet da. Jeg vet ikke helt hvorfor den ble skrudd ned i den platta, men det er greit. Altså, jeg passer litt på nudlene i mellomtiden. Jeg får litt hare, kjenner jeg.
Men det er ikke lenge til. Da var nudelen ferdig. La oss ta og adde litt forsiktig oppi her først. Var woken är färdig, men jag hoppas det likte det uansett. Hvis du gjorde, ta och lik videon eller hashtag tumme opp, så jeg si. Kommenter nede i kommentarfeltet vad du har lyst att se till nästa gång. Ikke glem å abonnere, fordi det setter stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.